Hei folkens, du er her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så tenkte jeg at vi skulle ta og spille litt Bloons. Vi skrur på lyden. Det er Bloons TD5 som vi skal spille nå i dag, og jeg snakket litt med Jonas tidligere i dag. Vi spilte litt Lucky Sky Block sammen, og han anbefalte meg at jeg burde ta og spille Bloons nå i helga, fordi det er Double Money! Double money. Ok, skal vi se. Hva er det det her betyr? Dobbelt med apepenger. Kun i begrenset tid vil alle apepenger du tjener fordobles. Det vil si double apepenger, eller to ganger så mye apepenger, for å fullføre baner, tilfeldige oppdrag, spesialoppdrag, og til og med når du åpner den daglige belønningshysten. Alle apepengepakker som kjøpes i butikken vil også bli doblet. Jeg skal ikke bruke noen penger. Uansett, vi åpner den. Money, money. Så det. Jeg tenkte vi skulle ta og spille videre. Jeg ser også det er samarbeid her, så kanskje jeg skal ta og få med Jonas på en ordentlig Bloons TD5 co-op en dag. Uansett, vi hopper rett inn i et nytt spill, og her er det nye maps. Vi har spilt på Apidyl, jeg har fått bronse, jeg har fått sølv. Det er helt ok, jeg tenker vi kan gå videre. Jeg tenker vi kan ta og prøve sprintbanen i dag, så ser vi hvordan det går. Tenker vi bare kjøre på med lett, bare sånn, i og med at vi ikke klarte middels forrige gang, så kjører vi på med lett nå. Vent litt. Upoppelig. Det er vanskelig det. Alright. Vi kjører på med lett. Spill, I guess. Så vi ser hvordan det går. På lett koster tårn mindre enn vanlig. Bloons beveger seg litt tregere, og du har 200 liv. Fullfører du runde 50 på lett, får du bronsemedalje for denne banen. Fantastisk. Vet du hva? Tenker vi egentlig bare å kjøre på med Ninja, jeg med en gang. Se hvordan det går. Vi kjører på med maks hastighet også. Det ser ut som at det her kan gå relativt greit, hvis det bare er sånn som det her. Nå vet jo ikke jeg hvordan den banen fungerer enda. Om de kommer til å kjøre rundt og rundt og rundt og rundt flere ganger, eller hva de kommer til å gjøre. Jeg aner ikke, så det her finner vi jo fort ut av, håper jeg. Med Ninja-ape. Jeg tenker også at vi skal ta og prøve oss på en Wizard. Vi får se hva vi skal gjøre. Virkelig se hva vi skal gjøre. Ok, nå begynner vi å nærme oss nok penger til en wizard. Skal vi se. Vi tar og kjøper den, så ser vi hvordan den fungerer. Jeg aner ikke hvordan den fungerer. Så dette blir veldig, veldig spennende. Jonas sa at dette var OP, så da kjører vi på. Det ser ut som at ninjaen vår klarer seg ganske bra. Veldig, veldig bra. Vi får se. Vi har liksom ikke noe XP i det hele tatt enda, så vi får liksom ikke oppgradert den heller. Så det er spennende å se hva som kommer til å skje med den der wizarden her. Jeg håper den leveler fort opp da, sånn at vi faktisk får brukt den. Ok, så jeg plasserte en apelandsby der. Jeg så liksom at det, ok, så det reduserer kostnader for alle tårn og oppgraderinger innenfor rekkevidde med 10%. Vet du hva? Det synes jeg er en veldig, veldig god deal, så da kjører vi jo på med det. Nå er faktisk Ninja-apa maks oppgradert også. Og den greia her oppgraderte jeg sånn at vi faktisk øket angrepsrekkevidden med 15%. Der oppgraderer vi også apelærlingen. Fantastisk. Hva er det du kan gjøre nå? Lærlingen legger til et kraftfullt ildkuleangrep i arsenalet sitt. Høres bra ut for meg det, altså. Vi kjører jo på. Hva er det vi får her sånn? Øker poppekraften til alle tårn i nærheten med 1. Hva betyr det? Betyr det at de klarer å poppe en ekstra? Jeg vet ikke, det ser i hvert fall ut som at den snart kommer til å kjøre i gang. Wow, wizarden begynner å bli OP da! Ok, skal vi se. Nå kjører vi i gang med apefestning. Det kan hende at den bare popper mer, jeg vet ikke. Jeg er veldig, veldig usikker. Jeg håper vi finner ut av det. Da er det vel på tide med en superape, tenker jeg. Hæ? Det som også er så fantastisk er at superapen er mye billigere, og rekkevidden kommer til å bli helt sinnssyk. Kommer til å bli så syk den. Når vi liksom har 15% her, og så i tillegg masse der sånn. Superapen har jo en ekstrem rekkevidde fra før her, liksom. Ok, hva er det som skjer nå? Jungeltrommer. Inspirerer, bla bla bla. Åh, 15% raskere. Helt greit for meg. Nå kan vi også snart oppgradere til lasersmell. Og der fikk vi også en til oppgradering på vår kjære wizard. Slipp løs lynkraften for å zappe mange bloons på en gang.
Vet du hva? Vi kjører på. Jeg tror det er helt til venstre vi skal oppgradere. For å få wizarden bra. Nei, venstre her, ja. Veldig usikker. Nå er vi rang 30, faktisk. Det er sweet. Ah! Lar alle tårn innenfor rekkevidde treffe kamuflerte bloons. Det er jo bare helt perfekt. Det er jo akkurat det vi trenger. Hey, nå kan jo faktisk den her angripe kamuflerte ballonger. Det er jo genialt. Nå begynner vi å komme veldig, veldig langt. Nå kommer det faktisk sånne svære luftskip og så videre. Men det ser ut som at vi klarer oss helt perfekt. Det ser ikke ut som at vi har noe problem. Skal vi se hva som kommer her da? Apesans. Ja, treffer kamuflerte blunds. Det vet vi at vi kan. Skal vi se, er det noe mer fett der? Hva er det? Ape-ubåt? Den får vi ikke brukt på den banen her da, men... Ja, ja. Det går nok bra. Det vi kunne gjort... Nei, la oss bare spare. La oss bare spare og se hvor langt vi klarer å komme. Kanskje vi får kjøpt en sånn solape. Det hadde vært sinnssykt kult å teste solapen. Nå sparer jeg så godt jeg kan her, altså. 12.000, nå er vi snart på solapen. Jeg håper virkelig vi klarer å skaffe noen penger nå. Yes da! Solape! Vær så snill. Vær verdt det. Vær verdt det, please. Jeg har en solape, folkens. Please, vær bra. Hey! Vi klarte det på lett. Det var jo faktisk veldig, veldig enkelt også. Så da kjører vi på med litt frispillmodus, bare for å se hvor langt vi klarer å komme. Må vi prøve å komme så langt som mulig. Der oppgraderte også apelandsbyen seg. Skal vi se, hva var det som skjedde nå? Skal vi se. Bloons poppet i nærheten av apebyen for 50% mer penger enn... Wow, for 50% mer penger. Det er drøyt. Vet du hva? Det kommer man til å tjene sinnssykt med penger på, tror jeg. Nå kommer det svære romskipet her, og jeg har også oppgradert appelæringen enda en gang. Så nå driver den å spåne virvelvinner og så videre. Den er helt crazy! Den er wizarden her. Alright, så nå er vi på rang 70, og se hvor mye penger vi har også. Jeg lurer på om vi bare skal ta og kjøpe en supermonkey til, ja. Siden de er så sinnssyke, og vi kunne faktisk oppgradere den hele veien til solgud med en gang. Jeg fikk også beskjed midt på skjermen nå i stad at hvis jeg klarer å nå til level 100, så kommer det til å ligge og vente en token på meg. Så jeg håper jo virkelig å klare meg helt til nivå 100 da. Ok, nå kan det hende det begynner å bli litt sykt her. Det kom nettopp sinnssykt mange sånne der romskip, jeg vet ikke hva det heter. Zeppelins av et eller annet slag. Det kom sinnssykt mange av dem, men de gikk sånn relativt greit. Der kommer det i hvert fall en. Jeg vet ikke, ja. Det begynner i hvert fall å komme. Vi er på runde 78 nå. Se på det her, da. Det er jo rent galskap, da. Jeg tror jeg trenger mer superaper også. I hvert fall veldig, veldig snart. Se det her, Taro. Det tar jo helt sinnssykt av. Vær så snill, bare gi meg raskt nok penger, da. Vær så vennlig. Og hva er det der for noe? Oh my god. Nei, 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 nei. Hva er det som kommer til å skje nå? Hva kommer til å skje nå? Jeg trenger mer penger, jeg trenger masse, masse mer penger. Vær så vennlig. Jeg har så lyst til å nå level 100. Please. Jeg tror vi kanskje klarer det. Jeg tror vi kanskje klarer det. Vær så snill, vær så snill. Vær så vennlig. Se på det her da. Jeg tror vi søren meg klarer å wrecke dem også. Oh god. Vi er på runde 89 nå, folkens. 89. Vi er der snart. 11 runder igjen. Vær så vennlig. Alright, så se hvor mange sykt mye sånne der super ape solguder vi har. De er jo overalt. Og det er fantastisk bra, fordi nå starter vi runde 100. Åh, nå er jeg spent om vi klarer det her, og hva som kommer til å skje hvis vi klarer det. Jeg aner ikke. Men fy søren, hvor mange ballonger vi har poppet. Klarer jeg på et eller annet å stelle meg inn i her et sted, eller? Åh, jeg tror ikke det er plass til flere aper. Tror ikke det er plass til flere aper nå. Vi får bare håpe at det her holder. Se så mye det kommer, da. Åh, se så mange solguder. Ha, ha, ha! Det her er helt sykt. Altså, de svære der. Og de blå, de bare forsvinner jo på sekundene. Det går jo så fort. Det går så sinnssykt fort. Kom igjen, da. Kom igjen da.
Lurer på hvor mange ballonger jeg har poppet nå, jeg. Den er helt sjukt. Se på det her, da. Nå kommer det mange. Det kommer ekstremt mange. Ren galskap. Er det siste pulja, tror jeg? Alle jobber hardt. Vi klarte det. Vi klarte det, søren meg. Fy søren. Utrolig. Uansett, tusen, tusen hjertelig takk for at du så på. Det her har vært Bloons Tower Defense. Vi klarte det mappet på lett. Neste gang så får vi prøve middels. Kanskje jeg også får med meg Jonas. Uansett, tusen takk nok en gang for at du så på. Legg gjerne igjen en tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi igjen i morgen. Stay awesome, og bye bye.